Bernard. Sesler. Hvorfor program? Jeg har ikke det hvor jeg tror jeg hadde for å gå i mat. Kim som har Ayos. Nhiều quê siêu. Mua hàng luôn. Spesielt reicher og deit, kjøkken med kærlighet. Because that was a all over the vibe. Jeg vet ikke hva, og fordi målet der, så gjør det over det der, så så jeg også det så jeg. Kommer det? Det er det det. How come would affect